two. Still suck their ass. Hei, yo, Prosjekt Squad, dette er Prosjekt L her. Så nå i dag har det vært høydepunkt til Premier League. Recap the match. Manchester City mot West Ham. Well, Man City, gratulerer for å ha blitt seriemester. Mens West Ham, well, ikke akkurat knallsesong. Kan ikke spille Europa next season, så nå må West Ham prøve igjen neste sesong for å prøve å være tilbake i topp 4, sånn at vi kan spille Europa in a couple of years time. Så nå er Moyes lede for aller siste gang som West Ham manager før Julius Lopetegui, den spanjolen, som skal lede mannskapet neste sesong. Gleder meg til å se hva han kan gjøre. Han går Antonio, ja, Bowen og Calvin Phillips situation plus Fabianski. Så jeg er sikker på at hva en han bruker, så kommer han sikkert å planlegge hvordan han bygger opp et lag og se hva han gjør neste sesong. Men vi tar det en av gangen, så også ser hva som skjer i løpet av 5 months. Så nå er det jo siste kamp, så hopefully vi går for en siste seier i Premier League-kampen. Ville vært helt supert. Ja, hvis det er tap eller uavgjort, så gjør ingenting, for vi veier jo plassen uansett. Så Antonio spiller fra start, og Paqueta, Kudus og de andre lagene. De andre spillere som spiller fra start, West Ham-mannskap. Adiola. Så selvsagt er Calvin Phillips og Aguero ute med skade. Vi får se hva han kan gjøre, så men jeg tror i hvert fall, hvis vi slår Man City 1-0 eller 2-1, vil det være helt greit på West Ham. For det er ikke noe lett match, så de har jo Haaland, Foden og Rodri og De Bruyne, you name it, pluss Doku. Men, får vi krysse fingrene til West Ham med kick Man City's ass, og ta med seg siste 3 poeng hjem til London stadion. Er du klar, folkens? Da er det tid for Premier League. Manchester City mot West Ham. Here we go. Må skru av lyden, for den dukker opp en jævla reklameritt. I know why. Ok, in 5, 4, 3, 2, 1. Man City angrep. Marker dem! Oh shit! Det går ikke an å stoppe formen der. Hardt skutt. 200 kilometer i timen. Hvor kom det fra? Kom an, West Ham. Der tar vi. Her kommer Man City. Oh no! Sør nå. Fallende igjen. Den kjappe spilleren. Når du har ballen, så er ikke noen kan gjøre noe med det. West Ham har ballen. Corner. Der ja. Mohamed Kudus! For en skåre med brassespark! 2-1! Det er ikke noe hands, Man City. Give me a break. Fuck off. Kunne jeg se Kudus score i hele dag? Woohoo! Nei! Rodri scorer. 3-1. Han pleier jo ikke score, Rodri, men nå gjør han det. Og stemmer han igjen. Kunne vært scoring, men det var litt hands. Shit. Ja, det var korrekt hands. Shit. Well, kampen er slutt. Man City 3, West Ham 1.
Well, ikke akkurat avskjønner West Ham at det håpet på. Men ta med seg grei utgangspunkt next season, der det er Kurus med brassespark kanonskudd av Mohamed Kurus. Så hvis han fortsetter og håper at det bygger opp med startet blanke ark, der får vi god start 24-25 season. Holden var alt for kjapp, får ikke stoppe han den rakkeren. Mulig kanskje West Ham burde gå litt på han, sånn at prosessen. Dessverre West Ham fikk jo litt veldig panikk. Får ikke kontroll i forsvar, ikke midtbanen. Datt litt angrep. Og så, hvis Sose ikke hadde handsa, hadde hun kunnet ha mulighet å komme tilbake inn til 3-3, eller kanskje score 2 mål og vinne kampen. Men dessverre så endte vi med tap. Så nå er West Ham på trygg plass. Så ja, litt så midt på tabellen plass til West Ham, så er det i hvert fall greit. For da kan jeg håpe at hvordan vi kommer tilbake og prøve å nå topp 4 neste sesong, det er det West Ham må gjøre. Så neste sesong, here comes my second team, West Ham. Så hope you like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Det er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Thank you, Dave Moyes, for all the jobben du har gjort for West Ham. Eller på TK. Welcome to West Ham. Og den siste kamp, det med tap, det der var fullstendig blæ. Bye.